Det har vært en tøff helg med motstand som viser litt hva som internasjonalt, og det å kjenne litt på fysikk og tøff motstand. Det tror jeg viktig inn mot de ukene vi skal ha fremover. Utover det så har det vært en bra innsats. Vi har fått til mye bra spill, og så er det til tider enkle feil som gjør at vi
sliter, så det må vi jobbe med på det.